Hei alle sammen! Jeg heter Hedda. Og jeg synes det er så utrolig trivelig at dere har lyst til å være med på eventyrstunden med meg i dag. For i dag skal jeg fortelle en veldig spennende historie. Og dere skal få være med. For i dag skal vi ut på revejakt. Det er mange eventyr som handler om reva, men i dag skal vi finne ut hvor reven er, og hvor han bor, når han har fri og ikke er med i et eventyr. Da skal vi leke at vi går på tur og leter etter reven. Og kanskje må vi gå ganske langt, men jeg tror det skal bli en fin tur. Og når vi går, så skal jeg lage noen lyder og bevegelser, og da kan dere som sitter og ser på være med og lage de samme lydene og bevegelsene. Så, er dere klar? Vil dere være med på revejakt? Hva sa dere? Jeg hørte ikke hva dere sa. Sa dere ja? Ja! Så bra! Da begynner vi. Og det første vi må gjøre, det er å åpne døra ut av barnehagen og begynne å gå. Og når vi går, så kan vi ta hendene våre og slå dem på lårene. Da lager vi en fin, liten gålyd. Og mens vi går, så kan vi si sånn her. Og vi går, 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 og vi går. Og vi går, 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 og vi går. Stopp! Oi! Se her da! Hvor er det vi har kommet nå? Vi har kommet til en stor skog. Åh, dere må lukte. Dere må lukte hvor godt det lukter i skogen. Åh, deilig frisk skogluft. Men vi må gå gjennom skogen, men her er det masse greiner. Så når vi går, så må vi ta tak i greinene og dytte dem til side, sånn at vi ikke får dem midt i ansiktet, for det gjør vondt. Er dere klar? Da begynner vi å gå. Og vi går, og vi dytter. Og vi går, og vi dytter, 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 og vi går, og vi dytter. Åh! Der kom vi ut av skogen. Jeg håper det er ingen som fikk en grein i ansiktet, for det gjør så forferdelig vondt. Jeg lurer på om vi kan se reven nå. Dere må hjelpe meg å se. Da må dere ta hånda og ta den over øynene, og så må dere se dere rundt. Og dere må se høyt, og dere må se lavt. Og dere må se dere rundt omkring overalt. Ser dere reven? Jeg kan ikke se reven. Åh, det betyr at reven ikke er her. Så da må vi gå videre. Og vi går, og vi går, og vi går, og vi går. Og vi går, og vi går,
Och vi går, och vi går. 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 Stopp! Oj! Hur har vi kommit nu? Vi har kommit till en stor äng full av gräs och blomster och sommarfuglar och bia. Åh, här var det fint. Men vi må gå genom änga och gräset. Och då må vi lage lite ljud. Då må vi ta händerna och ta dem samman och göra sån här. Och vi går genom gräset, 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 vi går genom gräset. Så. Då kom vi till den andra sidan av ängen. Kanske vi kan höra reven nu. Får dere till att höra efter reven? Då må dere ta handen och ta den bak öret, för då hör dere bättre. Och så må vi vara helt, helt stille mens vi lytter. Hör dere reven? Nej, jag kan inte höra någon reve. Ja, ja. Då må vi gå vidare. Och vi går, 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 och vi går. Och vi går, och vi går. Stopp! Så här. Det är en kämpestor bringebärbusk. Åh. Liker dere bringebär? Åh. Vi må smake på bringebæra. Da må vi plukke. Och så må vi ta bringebæret in i munnen. Åh, det var gott. Vi må smake en gang til. Åh, det var gode bringebær. Så fint at vi kom fram hit og fikk litt niste. Kanskje reven liker bringebær? Tror dere det? Vi må plukke litt bringebær til reven også. For han blir sikkert kjempeglad når vi finner han hvis han får litt bringebær av oss. Hvor mange skal vi plukke da? Ett? To? Vet dere hva? Vi plukker 10 bringebær. Ok? Da må vi telle sammen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 och 10. Sånn. 10 bringebær til reven. Da tar vi dem i lomma, og så går vi videre. Og vi går, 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 og vi går. Och vi går, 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 och vi går. Vänta. Hör dere det? Hör dere den lyden? Där. Se där uppe i treet. Där sitter en kråke. Kanske kråka har sett reven och vet var han bor hen.
Vi må spørre kråka om det. Men da må vi snakke kråkespråk. Da må vi ta armene og slå med dem som kråkevinger. Og så må vi si kra, kra, kra. Ok, er dere klar? Da må vi spørre kråka. Kra, kra, kra. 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 Oi, kråka svarer oss. Ok, vi må høre. Å ja. Ja. Hørte dere hva kråka sa? Kråka, hun sa at reven gikk forbi her i går, og at vi kan følge revesporene helt tilbake til hiet hans. Da må vi se på bakken om vi ser revesporene. Der! Der er de! Jeg ser revesporene som går langt, langt bortover. Da må vi følge revesporene. Og da må vi gå videre. Ok, klar? Og vi går, og vi går, og vi går, og vi går, og vi går. Og vi går, og vi går, og vi går. Og vi går, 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 og vi går. Å nei! Vi har kommet til ei stor elv. Åh, det er vann overalt. Og revesporene stopper akkurat foran elva. Men har reven gått over på den andre siden? Men det er jo ikke noe bru her. Åh, hvordan skal vi komme oss over her da? Jeg vet det. Vi kan svømme. Åh, kan dere å svømme? Ok, da hjelper vi hverandre. Da må vi stille oss på bredden av elva, og så må vi telle til tre, og så må vi hoppe. Og når vi er ute i elva, så må vi ta store svømmetak. Ok, klar? En, to, tre. Hopp! Plask! Oi! Nå må vi svømme så fort vi kan til den andre siden av elva. Plask! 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 Plask, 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 og plask. Åh, åh, vi kom oss over elva. Oi, men vi ble litt bløte i klærne. Vi må riste litt på oss, så kanskje vi tørker litt. Åh, sånn. Men hvor ble det revesporene nå, da? Der! Åh, vi kan fortsatt følge revesporene. Er dere klare til å gå videre? Litt sliten, kanskje? Åh, da går vi litt rolig. Okay. Og vi går, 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 og vi går. Og vi går, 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 og vi går. Oi! Nei! Hvor er det vi har kommet nå? Åh, vi har kommet til en stor myr. Men har reven gått gjennom myra? Å nei! Da må vi følge etter gjennom myra, og det er litt skummelt. For myra, den er bløt og full av vann, og man kan sette fast føtteren sin når man går der. Så vi må være veldig forsiktige. Og så må vi ta armene ut til siden, sånn at vi klarer å holde balansen og ikke dette rett i myra. Og så må vi lage litt lyd, så klart. Svopp, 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 svopp,
Svopp, svopp. Åh, det var slitsomt å se. Jeg er bløt på foten. Åh. Åh nei. Revesporene er helt forsvunnet. Ser dere dem? Åh, jeg ser dem ikke lenger. Åh, hvordan skal vi finne reven nå da? Vi må prøve å se etter reven. Kanskje vi ser han herfra. Ok, hånda over øynene, og så ser vi oss omkring. Nei, jeg ser ikke reven. Ser dere han? Da må vi prøve å høre etter reven. Husker dere hvordan dere gjorde det? Hånda bak øret. Og så må vi være helt, helt stille. Ok. Hører dere det? Det er noen som snorker. Det må være reven. Ok. Da må vi liste oss sakte bortover, sånn at vi finner revehiet. Da må vi klappe oss forsiktig på lårene, sånn at ikke reven hører at vi kommer. Og vi lister, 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 og vi lister. Og vi liste, og vi liste, og vi liste, og vi liste. Se. Her er revehiet. Vi fant det. Tror dere reven er hjemme? Oi, her er hullet. Vet dere hva? Vi tar hånda, og så stikker vi hånda inn i revehiet. For da kan vi kjenne om det er noen der. Ok. Det er noe mykt her. Myk pels. Og her var det noe man kunne dra i. Å nei. Det er en revehale. Og nå har vi vekket reven. Og reven er sint. Au! Oh! Reven beit oss i hånda. Oh-oh. Reven er så sint at han kommer til å angripe oss. Vi må snu og løpe tilbake til barnehagen med en gang så fort vi klarer. Kom igjen, da må vi slå oss fort på lårene. Og vi må springe, vi må løpe så fort vi klarer. Å nei, men nå kommer vi til myra. Vi må løpe gjennom myra. Sjopp, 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 sjopp. Åh, og det var vanskelig. Det var hardt å løpe gjennom myra. Og vi må løpe videre. Åh, nå kommer vi til elva. Da må vi hoppe ut i så kjapt vi klarer å svømme så raskt som mulig over. En, to, tre. Plask, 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 plask. Oppa elva. Og vi må løpe videre. Og vi må løpe så fort, fort, fort. Å nei, reven følger etter oss fortsatt. Vi må løpe, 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 løpe. Og vi må slå så hardt vi kan på lårene. Og se her. Her er jo kråka. Vi må si til kråka hva som har skjedd. Kra, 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 kra. Åh, håper ikke kråka blir angripet av reven. Det hadde vært dumt. Og vi må løpe så fort vi kan. Og se her. Her er bringebærbusken. Vi må skynde oss å spise noen bringebær, sånn at vi har nok energi til å løpe hjem. Åh, en, to, tre, fire, fem. Åh, sånn, det var bra at vi fikk litt mat. Og vi må løpe enda fortere. Vi må løpe, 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 løpe. Og se, her er enga. Vi må løpe gjennom enga. Og vi må løpe videre. Og vi må løpe videre. Åh,
Tror du vi har mistet reven nå? Følger reven fortsatt etter oss? Å nei, så! Vi har kommet til skogen! Og nå må vi veve alt vi kan med armene, sånn at vi ikke får greinene i ansiktet. Er dere klar? Åh, vi kom ut av skogen! Og nå er vi nesten fremme i barnehagen. Åh, se! Se, der er døra til barnehagen! Vi må løpe alt vi kan! Det var slitsomt. Men vi kom oss trygt tilbake til barnehagen. Åh, det var en sint rev! Tenk at han beit oss i hånda! Åh! Det var en veldig spennende tur. Og jeg er veldig glad for at dere ville bli med meg på revejakt. Men reven, han var så sint og sur at dere må love meg at dere aldri drar på revejakt igjen. Er det en avtale? Da sier jeg takk for turen og takk for i dag. Ha det bra!